Velkommen inn til oss, Ane Skomsvold, og velkommen til byen. Takk. Du, jeg litt fascinert, og så tenker jeg, er du litt pippi, du? For her kommer du inn uten operaerfaring, og så går du inn som regissør for denne storslotte Orfeus og Eurydike. Ja, det høres kjent ut. Pippi som da, ja, det har jeg ikke gjort før, så det får jeg helt sikkert til. Ja, jeg har aldri gjort opera før. Nesten ikke sett opera. Ikke noe forhold til det, men har blitt helt nyforelsket i sjangeren nå, for det bare... Man kan male med så breie pensler. Og jeg liker jo... liker å nerde, men jeg liker også liksom å gjøre ting svært. Jeg liker å ta plass og male ut ting, så det har vært et bra møte altså, med meg i opera. Håper jeg, tror jeg. Nyfrelst nesten, ja. Du, hvordan har dere hatt det i bystyresalen disse dagene? Intenst. Vi har vel hatt 5 sånne ordentlige prøver med koret. Det er jo over 20 mennesker. Og solister og orkester, og så det er liksom... Jeg sitter og forberedt i 2 måneder, og så har vi sydd det sammen på 10 dager. Så det er sånn... Jeg vil ikke si stunt, fordi det er jo godt forberedt. Men det har vært 24 timers jobbing, kan man vel si. Og jeg skjønner at det er sikkert helt befriende å komme inn i det med opera, altså, og plutselig ta det helt ut. For vi nordmenn, vi er jo egentlig forferdelig avbalanserte og nedpå innimellom. Det kan du si. Litt mye, kanskje? Ja, kanskje. Men her er det plass til følelser. Kanskje vi trenger litt mer opera? Jeg tenkte på det, jeg satt og så på den Stjernekamp-operasendingen, hvor utrolig glad alle de som er med er for å få lov til å gjøre det. Det er noe sånn... man skjønner på en måte ekstremsporten i det. Det er virkelig ikke bare sånn at man kan ikke lage en pop... Men man kan jo lage en poplåt. Det kan vi faktisk vi to gjøre. Men vi kan ikke begynne å synge opera. Det er som å begynne å gå liksom Birken i morgen. Det er, så det er bare sånn superimponerende å få lov til å være med på. De der vanvittige sangerne. Du, litt senere i høst så skal du stå på scenen, og da skal det handle om noe som vi nordmenn er veldig gode på. Det er vi gode på. Veldig gode på. Fortell. Nabokrangling. Det er en forestilling som heter «Der går grensen», utropstegn, som jeg har skrevet. Og spilt på den nasjonale scenen i Bergen med fulle hus. Og tok utgangspunkt i at min mann, studentmann, er landmåler. Og snakket om grenser og hvor mye folk krangler om det. Så det handler om både om oppmålingen av Norge, som er veldig dårlig. Kom og se for å vite hvorfor. Aha. Det er mye dårligere enn i andre land. Derfor er det mange usikre grenser. Og så har jeg på en måte prøvd å gjøre det i overført betydning, og tenkt mer og mer på hvordan man sier fra til hverandre når man mener at grensen er nådd. Hvis for eksempel hekken vokser for høyt, eller hvis noen glemmer å klippe treet sitt. Hvordan sier vi fra da? Og så begynte det veldig med sånn dem, og så har jeg tenkt mer og mer, men hvordan ville jeg sagt fra? Så det er en slags sånn selvransakelse i det også. Men hvilken type nabo er jeg? Og jeg har funnet ut at jeg ikke nødvendigvis er den beste når det kommer til å si fra. Jeg hinter. Aha. Hinter i stolen, og så plutselig. Så der er vi litt forskjellige. Jeg vet ikke om vestlendinger føler jeg at er liksom litt bedre til å si fra, men tror du det? Vil, ja, kanskje. Vet ikke. Det er i hvert fall mer direkte. Har du møtt noen gode nabokjæringer her på Vestlandet? Ja, det er veldig mange. Altså, en ting er der vi bor, men jeg opplever at hver gang jeg tar bussen, så setter folk seg ved siden av meg og begynner å prate. Veldig koselig. Ja, men. Og det er særlig da nabokjæringer. Sånn damer i 60-70-årene. De setter seg ned, så begynner de bare å prate om hva de har gjort den dagen, og hvem jeg er. Det har fått masse fine prater. Ja, ja, det var jo kjekt å høre. Ja. Ja, det er mange kule damer i Haugesund. Ja, jeg skjønte. De går med regnkåper, faktisk. Hvis du har lagt merke til det. Jo. Det er den ene av de byene i landet der damer går med regnkåper. Ja. Litt side. Det må jeg få med. Men du har kanskje skjønt hvorfor. Mm. Du... har du merket at, jeg tenker på folkelynet, du har bodd flere plasser. Er vi litt annerledes her enn nord og sør for oss, eller er vi stort sett? I Haugesund kontra Bergen, for eksempel. Ja, litt spent. Jeg synes vel kanskje at det virker som haugesundere tar ting litt mer med ro. Det er jeg veldig fornøyd med.
Jeg liker et litt saktere tempo. Jeg synes, eller jeg elsker jo bergenserne, men det ikke alltid vi klikker, fordi de går så fort. Det så veldig mye på hjertet hele tiden. Jeg føler de har et indre tempo som veldig sånn fremoverlent, som beundringsverdig for meg litt sånn, for meg litt sånn seig ved siden av. Mens, ikke at haugesundere seige på noe som helst måte, men det kanskje litt mer ro. Ja, kjenner du deg igjen? Ja, jeg gjør det. Og godt humør. Godt Mange humør er veldig sånn godt humør. Ah, vet du hva, jeg må ta det til oss. Har du noe mer du har lyst til å si? Fint kjole. Men du, du skal være her et par år. Ja, man får to års permisjon sånn maks som fast skuespiller. Og så får vi se, er planen min. Dette er liksom en slags test, og hvis vi får til det vi vil med Haugesund Teater og får utviklet både teatret og selv som kunstnere og publikum og sånn, så er jeg åpen for å være lenger. Ja. Kanskje fem, men da må jeg jo plutselig bli frilanser igjen. Så det ikke bare å si opp en fast jobb, altså, i skuespillerbransjen. Så. Da tenker jeg at i mellomtiden så får vi sette oss ved siden av Ane på bussen, snakke godt til henne, og kanskje får vi noen tips når du skal ta opp nabokrangler fra i høst. Mange. Da har vi litt å lære. Lykke til, for det er litt opera igjen. Vi slutter som vi begynner med en liten smakebit av store, deilige, kraftige følelser.